Hallo, hallo, YouTube. Velkommen til en ny episode av Ludvig spiller. Oi, du spiller Sly 2. Ja. Det var det jeg skulle si denne. Nei. Vi skal komme oss inn. Der er vi nå. Ok, da er det opp her. Og så bort her. Vi skal ta det oppdraget der borte. Jeg må komme meg bort dit. Det er vel det med roboten, hvis ikke jeg tar veldig feil nå. For det er et oppdrag der du skal slåss på den roboten, eller hva det var, eller du skulle knuse den, eller jeg husker ikke egentlig noe av det. Jeg husker bare at det var et oppdrag der du skulle ta deg den roboten. Jeg husker ikke hvordan det fungerte, men jeg husker at det var et oppdrag som var sånn. Et eller annet med noe, den roboten. Og så var det oppdrag igjen da. Jeg husker det overhovedet ikke, men jeg husker jo at det var et oppdrag som var sånn. Det er veldig teit av meg å ikke huske, men så er jeg veldig teit også. Jeg kommer til å ende opp i enslig, jeg også. Det gikk faktisk. Oi. Eller ikke. Nei, det gikk ikke, nei. Ok. Vi må finne en vei opp dit. Det er liksom det vanskeligste med Sly da, å komme seg opp til alle oppdragene, altså. Det går ikke, altså. Noen oppdrag er umulig å komme til. Det er litt sånn, sorry, ass. Du kommer ikke opp her, ass. Sånn er oppdrag her, blant. Og særlig her på, hos grevinnen. Wow, så du så fort jeg løp? Det var helt sykt. Jeg fikk så syk fart på meg, ass. Det var selvfølgelig veldig kult, men samtidig veldig lame. Jeg prøvde å hoppe opp der. Jeg kan bare hoppe opp her. Hva nå? Her var det faktisk en flaske. Åja, jeg må opp her. Det var sånn kroker, jeg så det. Nei, så døde jeg. Oh, that's gay. Jeg døde rett foran. Jeg døde rett før jeg skulle hoppe opp. Ah, spawn er helt her nede. Det er ikke gøy, ass. Ikke gøy, ass. Slipper vi å slåss mot alle de vaktene her. Sånn, da er vi på plass. Åja, det stemmer. Vi skal få det å slå ned i den der. Nå kommer jeg på det. Livene skal slå ned. Nice, jeg husker det nå, vet du. Akkurat når jeg kom hit. Det er egentlig veldig kult. What? We'll have plenty of fresh drinking water. I'm serious, Sly. Of course. I do owe you one. I do owe you one. The prison are designed to draw lightning strikes away from the water tower. As giant attack robot. Uh-huh. Yeah. By turning the wheels on the rod, you should be able to redirect the electrical current away from its ground wire, rendering it useless. Follow the lightning strikes to locate all five rods. Okay, so you want me to break the ground circuit on all these lightning rods so that a bolt will strike and destroy the giant attack robot posing as a water tower. That's an accurate summation. They are nice. Ow, ow, ow. That was the first... Riktig still, kan du si. Hvor skal jeg nå? Jeg ser ikke hvor jeg skal, men det finner vi sikkert ut av. Tror jeg i hvert fall skal på der. Gå dø! Kjør, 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 kjør! Oi! Kommer jeg meg bort der? Vi prøver. Det gjør jeg ikke. Men det var fordi at jeg feilet på hoppet mitt. Eller fordi... Åja, jeg skal følge lynnedslaget, faktisk. Det jeg skal. Alt gir så mye mening nå. Jeg er veldig flink i Sly, altså. Det lover jeg. Det er der. That was a big failure. Men vi klarte... Oi, vi klarte å komme oss gjennom. Opp der? Nei. Skal vi plutselig opp der nå? Ja, jeg tror bare det er sånn at alle sammen blir slått ned sånn iblant.
Ah, I see. Skal nok vi på han her også. Shit, lyden skal ha veldig mye. Ok, nå tror jeg vi er safe her. Slå den igjen. Jeg må vite hvor jeg skal. Det er en der i hvert fall. Slår du ned noen andre steder? Slår veldig ned opp på toppen der nå. Nå må jeg komme oss opp der igjen. Jeg er ikke så fan av å greie å komme meg inn der, altså. Over den muren. Det er veldig vanskelig å komme over muren, synes jeg. Jeg husker aldri veien inn dit. Jeg tror jeg er oppe her, altså. Og så kan du bare finne en vei rundt. Er det ikke det jeg alltid har gjort, da? Jeg ble veldig usikker selv. Selvfølgelig fordi at jeg er renslig. Oi. Oi, den var tight. Ok, vi prøver å gå bort ved her, vi. Jeg husker aldri veien inn gjennom de murene her. Oi, shit, det der var veldig feil da. Heldigvis falt jeg ned i vannet, sånn at jeg kom meg opp hit igjen. Åh, jeg er så... Åh, så noob. Jeg er så veldig noob også, vet du. Jeg er så... Oi, der nede her igjen. Kanskje vi skal ta den først? Først! Ja. Funker faktisk å gå langs her, da. Ok, nice. Jeg ser ikke den der greia som du slår ned i nå, men... Jeg hørte at den slående greia er veldig nærme. Hvor er det du slår ned? Der, ja. Ok. Nei, nei, vi skal ikke... Åh, shit, det var nesten. Da døde jeg. Shit. Det er ikke nice. Det er ikke nice, det. Ok, det var den... Ok, nå vet jeg for hvor jeg skal, og så har jeg fulgt liv. Det er de to fordelene som jeg fikk av å dø. Skal vi se her... Nå er vi rett ved, altså. Sikkert er det veldig feil. Det er rett her borte, altså. Det er ikke så veldig langt. Det ser lengre ut enn det er, ok. Nei. Slutt. Jeg vet ikke om du har slått med deg, som du gjør nå, eller? Nei. Du slår ikke ned her. Den rekker jeg. Sånn! Da var det tre hun har gjort. Nå slår det i hvert fall ned der. Bare der, ser det ut som for meg. Ja, du slår ned der inne. Ja, det er to stykker der inne. Ok, da tror jeg vi bare går inn den lette veien som er her oppe. Og inn her. Det er den letteste veien inn, altså. Og den eneste som jeg vet om. Står han her og ser etter meg igjen? Virkelig. Det er ingen slei. Ok, du ba med det. Du ba med det. Jeg er ikke redd for Nellet, for han kan ikke følge etter meg opp her. Det kan andre vakte, selvfølgelig, men han kan ikke si det. Jeg burde ikke være redd. Du slår ned der borte, ja. Det er egentlig veldig langt bort litt. Du løper langs med alle disse... Hvor slår du ned nå? Opp der, ja. Ok. Da er det ikke noe tråd her, nei. Det er selvfølgelig. Gjør det vanskelig for meg. Slay-spillet skal alltid gjøre det litt vanskelig for deg, altså. Det er liksom litt av greia med Slay. Det er ikke alt som skal være så lett for deg, liksom. Nå slår du vel ned her. Gjør du ikke det? Det jeg vet er at det lynet skader en god del med liv. Ok, nå må jeg se til det siste lynet, altså. Helt der borte. Åh, ja, det er rett i det tornet der. Ah, I see. Da bare går vi bort hit. Ok, det er bare egentlig bare å følge muren rundt. Tror jeg.
blir det letteste. Eller ikke. Wow, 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 Rone skyting! Ja, jeg er ikke fan av skyting, jeg vil ikke bli skutt. Det er vondt, det er veldig vondt. Jeg er overgiva. Jeg er en pyse, ok? Er det her det slår ned? Åh! Au, au, au. Det gjorde ganske vondt, altså. Men da var oppdrag fullført, ser du sånn. Det var veldig vanskelig oppdrag. Der ser vi roboten. Tomme, teite robot. Kaboom! It's dead! Nå kommer lysbildepresentasjonen vel? Ja. Thanks to your recent efforts, we are ready to attempt a Murray rescue. I call this plan the Trojan Tank. The Trojan Tank. We use the Contessa's keys to steal one of her tanks. I'll jump in and drive while you keep out of sight by crawling underneath. With some luck, the guards won't notice anything out of the ordinary and open the prison gates for us. We casually roll in, and then blast the security doors to Murray's cell block. Once inside, you'll need to improvise your way up to the guard control center and open the doors leading down to solitary confinement. Let's hope Murray hasn't cracked under the Contessa's hypnosis. Nei, da kjører vi på med resten, egentlig, av dette... Oi, shit. Resten av denne episoden, i denne episoden, det var veldig rart å si. Resten av denne banen. Skal vi se. Vi skal faktisk ta resten av denne banen i denne episoden, sånn at vi bare fullfører oss og hiver oss på episode 5, blir det vel neste gang. Som er kjedelig. 4 og 5 er kjedelige. Men jeg kan egentlig bare gå inn i tanksen. Det er egentlig veldig kult. Det er litt sånn vanskelig å styre første gangen. Ja, vi skal bare krabbe under. Vi nå. Stemmer. Ok. Da prøver vi å gå under her da. Oi, shit. Han virker jo pass til å snu seg rundt her. Det hadde han. Det var rart. Vi skal egentlig bare krabbe under deg. Etterpå da, i neste episode er det vel, da får vi faktisk styre tanks. Og det er veldig vanskelig, husker jeg. Men det er veldig morsomt når du klarer å mestre det. Oi, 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 ikke dra fra meg da, tanksen. Ok. Nå må jeg være under. Let's see if they fall for it. Det håper jeg de gjør. Det gjorde de. Suckers! Suckers! Så bra. Ok. Blås opp døra så vi kommer oss inn. Gjør jobben din da, Bentley. Må du kjøre så langt frem, eller? Din dumme, dumme ku. Yes, nå skyter han opp døra. Nice! Ok, du er alle klare. Head inside, and I'll be right behind you. Vi går inn, og så skal vi redde Murray. Og komme oss vekk herfra. Før vi blir sett og... Alle tre blir kastet i fengsel og vi er fucked. Bling it da! Dumme edderkopper. Der er grevinnen sine. Det vet jeg. Ok, vi tror ikke... Kom oss ned hit vi nå. Sitter en vakt opp i tårnet her. Jeg bare... YOLO! Ok, Bentley. Hva er neste? Well, that should be the guard's control center. But to be honest, I'm not sure how you're going to get up there. Don't worry about it. Thinking of my feet is what I do best. Yes. Å komme seg opp dit ikke noe problem for meg, fordi jeg er sly. The security went down when we cut the power on the bridge, but a few lights seem to have a backup generator. Be careful. Ok, det en backup generator som gir dem strøm. Not good. Ok.
Jeg orker ikke å slåss med dere igjen nå, gutta. Hvorfor er de i fengsel egentlig? Er ikke de vaktene til grevinnen? Hun fengsler de som er slemme, ja. Ok, jeg skjønner. Sånn at de skal få seg nærepenger. Det er ikke så faktisk hva det... Det hadde vært litt rart. Men jeg vet ikke hvorfor de er i fengsel, ja. Men det er sikkert bare for å gi oss en liten utfordring på denne banen. Oi, shit. Er du her også nå? Han kan vi egentlig i hovedsak slå ned, og jeg tror det er det som er meningen her også. Men det skal jo ikke være så vanskelig å bare... komme seg opp hit, holdt jeg på å si. Hopp, hopp, hopp. Yay! Nå er vi snart i kontrollsenteret. Det er vel bare å komme seg... Oi. Inn her, ja. Du står feil vei, mister. Der. Search hacks. Han bare hacker seg inn. You see anything happening down there? Success! Success! We got access to the cellar there at last. Ok. Da gjetter jeg på at vi skal ned igjen. Der. Snart reddet Murray nå. Der er han. Han er helt gæren, ser du. It looks bad. He's all twitchy and bug-eyed. You said Murray was being forced to eat spice, right? Oops. Yeah, he said he was feeling weird. Well, he's weirded out all right. I doubt he even knows we're here. Clearly, we're going to have to lure him out of that cell the hard way. The hard way? The hard way. Those hypnoboxes are designed to heighten the effects of spice. And he's already in an agitated state. So if we turn them all on at the same time, Murray's sure to become wildly hostile and probably break down the door. How do we turn on the hypnoboxes? The power switches are all defended by laser barriers. When you get close, I'll hack the laser system from my terminal down here. That should give you access. Verre er det ikke. Verre er det ikke, altså. Det er ganske lett, dette her, altså. Vi klarer vel dette. Oi, shit. Det var nesten... Vi skal komme oss opp der, skal vi ikke det? Ja, det var det å komme seg opp dit. Hvor er veien opp? Kanskje rundt her. Damn, liksom. Lasers everywhere. Murray, vi skal få deg ut. Ta det med ro. Er det en sånn her også? Ja, det er det. Jeg tror vi må gå rundt da. Hvor er den første? Skal vi se. Åja, nå hacker den. De er bra, Bentley. Få se da. Skal vi spille litt sånn hacks? Du. Ok, den er beskyttet, ser du. Slutt å sende forsvaret deres ut på hackinga mi. Det er ikke noe gøy når de prøver å fighte tilbake. Jeg liker min spille motstand, ok? Stop your firewalls, liksom. Slutt. Der. The lasers is off. Flip the switch to turn on the hypno box. Nå klikker Murray, nå klikker han helt. What's that sound? Angry. Get gone. Get gone. Han klikker faktisk etter hvert, altså. Vi må bare hacke de to siste også. Skal vi se der. I'll take care of the laser wall. Yes, gjør det. Slutt. Ekstra beskyttelse på denne banen. Ikke at det hjelper dem sånn veldig mye, da. Den er ganske lik, bortsett fra litt mer beskyttet. Oi. Det var nesten. Men det var ikke i nærheten av å greie å ta meg, altså. Da legger dere. Hold det sammen. Takk for det.
Nei, jeg krasjet inn igjen. Det ikke bra å krasje. Det vet jeg alt om. Egentlig ikke jeg aldri krasjet, men... Jeg har trynet på mopeden min, det har jeg. Men jeg har aldri krasjet noen greier. Ikke engang med bilen min har jeg krasjet. Jeg liksom... I'm pro. Too pro for school. Ja, noe sant. Ok, nå går vi inn også. Nå gidder vi ikke mer. Du. Nei, ikke drepp meg, ikke drepp meg, takk. Der hacka vi den. Synes vi er flinke. Vi gjør fremgang i hvert fall, gjør vi ikke det? Den ble aktuert, ja. Ok, der er en del. I'm a little teapot short and stout. Oi, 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 nå er han litt sånn gæren, han Murray. Det så vi. Ok, den siste. Så er vi ferdige med... Nei, da er det da han klikker det, er det ikke det? Jo. Murray klikker etter vi er ferdige med denne hackinga, så skal vi få til å knuse hele rommet omtrent. Det er veldig sært, og litt kult på en gang. Shit, denne var veldig beskyttet. Dumme laser, altså det... Slutt å beskytte, liksom. Det er ikke noe vits i. Vi vet at vi alle klarer å hacke det her. Det tar bare ekstra tid å hacke, ikke sant? Det er ikke noe vits i med beskyttelse, det tar bare ekstra lang tid. Så husk på det nå, alle sammen. Avinstaller firewallen på PC-en deres og antiviruset. Sånn at folk som har lyst til å hacke dere slipper å bruke så lang tid på det, da. Fordi alle klarer å hacke en PC, liksom. Det tar bare ekstra tid for dem, da. Det vil vi ikke ha nå. Tid er penger, ikke sant? Da kan hackerne liksom begynne å hacke andre. Det er sånn det fungerer. Neida, jeg sier ikke at dere skal avinstallere firewallen eller antivirus eller noe som helst. Behold gjerne på, fordi at det er ganske lurt da. Ellers så mister dere, eller får dere masse virus og dritt som slår ned PC-en dere sikkert. Og hvis du har noe sensitivt på PC-en din, så kan jo de også bli hacka. Skjøtt der! Vi er veldig flinke, altså. Det må jeg innrømme. Da satte vi på den nå. Nice, da klikker vel Murray helt til vinkel. Roof! Arrgg! Åh, han er gæren. Ok. Kom igjen da. Ok. Jeg bare knuser det så han slipper å skalle i alt sammen. Det er veldig irriterende og tar veldig lang tid. Oi shit, han bomma. Nice. Kom da, lille Murray. Kom nå, henne her. Du skal ødelegge denne, for da kan vi dra vekk. Der! Bra, Murray. Du er blinkt så. Is this heaven? Is this heaven? You're no angel. Just take a few deep breaths and try to center your thoughts. Okay. What's with all the racket? Oh shit, grevinnen kommer. It's gonna be a battle. The weak-minded hippo is free. The weak-minded hippo is free. Perhaps it's time to reevaluate some life choices. I'm serious. I managed to keep this half of the clockwork heart safe. It was hard to hide from the Contessa! She's getting away! Murray, lift those crank bars so we can chase after her. Okay, vi skal løfte opp de. I'm on it. Det er easy shit. Det er så tungt. Shit! Skytt oss! Litt til! Der skje! Jeg måtte bare klikke litt ekstra. Det er litt gøy når det er Murray. Murray kan liksom bare rasere alt, for han er for sterk. Og så det stumpen! Jeg trykket på firka det en gang ekstra, så stumpet han der. Det var egentlig ikke meningen, men han gjorde det. Det var litt kult. Det var ikke bare litt kult, det var veldig kult. Nå stikker hun av. No good head shrinker. Oh, come now, Murray.
We were making such progress during our sessions. The only mental help that I need is to never be reminded of you again. Ooh, this such displaced hostility. If you insist on getting angry, why not be psychologically productive and channel it at your so-called friends? I'm done talking with my mouth. Now I talk with my fists. Sorry, but our time is up. Our time is up. Det er den ikke. Kom tilbake her, du. Oh, shit. Slutt å dytte. Det er slemt. Ok. Jeg tror vi må banke dritten ut av de edderkoppene også. Ok, det er greia. Hvis ikke så dør vi nok etter hvert. Kom her inn, edderkopp! Dø! Ok, nå skal vi slå ned denne grevinnen, altså. Jeg skal banke henne i stykker. Grevinnen bare venter på oss at jeg liker det. Hadde jeg vært henne, hadde jeg stukket bare og sluppet masse edderkopper på en gang. Hadde ikke vi hatt en sjans, ikke sant? Men hun er så dum. Stikker av i luftkipet sitt. She's getting away. Det gjør hun. Dumme grevinne. Don't worry, pal. We'll find her. With the three of us back together, she doesn't stand a chance. Nei, det gjør hun faktisk ikke, altså. Vi kommer til å vinne denne kampen. Det gjør vi. Lett, ass. Even the van ride out of town was like a party. Furry had to pull over twice because he was laughing so hard. But despite all the jokes, I think something had changed. Since childhood, the three of us had never been apart. And our recent isolation gave us all pause for thought. Needless to say, we took a few weeks off before getting back to work. And for the first time in my life, Murray let me drive. Så bra. Åh, det er Bentley-ikonet. Yes, da var vi vist ferdig med episode 4 også. Nå kommer episode 5. Da skal vi slåss mot Nila. Ja, men dette her avslutter vel episode 4. Og vi skal avslutte denne episoden her også. Husk å trykke på like-knappen hvis du vil se mer Sly. Det er veldig viktig. Og husk å skrive i kommentarfeltet om du vil om jeg skal spille Sly 3, 4 og eventuelt 1. Det setter jeg også veldig pris på. Tusen takk for at du har sett på. Husk å trykke like, så snakkes vi. Ha det bra!